ikke. Jo, der kom den. Ok, øving 2 skal leveres på fredag, i verste fall mandag. Ideen er papiravisene for opplagsnedgang. BG Dagblad har merket det mye. Det er selvfølgelig fordi at vi får de samme nyhetene på nett. Før kjøpte du en avis for å få med deg nyhetene, for å få med deg hva som var på kino, for å få med deg TV-programmet, for å få med deg værmeldingen. Alt det der får du nå på nett. Så grunnen behov for å kjøpe avis ramlet på noen områder. Det du fortsatt får med avis, er at du får litt mer grundigere behandling i en papiravis enn det du får på en nettavis. Vi skal snakke i dag om digitalt blekk, altså om bedre lesere. For det er et problem i dag, enten du har en iPad eller en PC eller en laptop, at de vanlige skjermene som har sort, hvitt og farger, de er bakgrunnsbelyst. Altså det er en lampe inne i skjermen som sender lys i trynet på deg. Og det blir slitsomt for øynene over tid. Løsningen er selvfølgelig digital blekk, som vi skal snakke om, sånn som du har blant annet på Kindle til Amazon. Den bruker lys fra rommet akkurat som papir. Og da blir leserkvaliteten like god, eller i dag nesten like god, som på papir. Det er litt dårligere kontrast. Men så sier jeg her, tenk deg om vi om få år får digitalt blekk på enheter i tabloidformat og med farger. Da vil lesekvaliteten på skjerm bli som på papir. Da er det ingen vits lenger å få en papiravis. Kanskje ikke, for da får du akkurat samme lesekvaliteten på skjerm. Men så har skjermen masse andre fordeler. Avisen trenger ikke trykkes, den trenger ikke distribueres fysisk. Den kan distribueres elektronisk. Så i dag så går jo en god del av kostnadene til å drive en avis med til papir, trykking, frakt. Alt det der forsvinner. Det som dere ser litt på, hva vil hende med de som trykker avisen, avisbudene og for eierne, hvis vi får en sånn teknologi. Og det her ligger jo i farverne. Det er allerede elektronisk blekklesere med farger. Det som gjenstår litt er det store formatet. Og så sier jeg forsøk å se utover dagens avisstruktur. Vil du kunne endre på bransjen? Jeg har snakket om det før. I gamle dager så hadde vi foto på papir. Så hang du kanskje et bilde på veggen i en ramme med glass. Og så kommer det digitale foto, og så tenker vi, kanskje skal vi ha en elektronisk ramme på veggen som kan vise bilder. Blir det løsningen? Nei. Det er ingen som har sånne elektroniske rammer på veggen på å vise bilder. Hvor viser man bilder i dag? Jo, på Facebook, Instagram, på Snapchat osv. Man legger altså ut bilder på nett, slik at det blir tilgjengelig. Ikke bare for de som er i rommet, men for alle. Det er veldig, veldig vanskelig å se sånne endringer. For du har lett for å ta utgangspunkt i dagens teknologi, så kommer en ny teknologi og tenker vi, ok, trykkerne får et problem hvis avisen blir elektronisk. Men det kan hende bustikker får et problem hvis avisen blir elektronisk. For det kan jo hende, nå skal jeg fortelle litt hva jeg tenker på her, det kan for eksempel hende at du kan få VG-Molde elektronisk. I dag så trykkes VG, vi trykker en egen versjon for Midt-Norge. Så når du kjøper VG i Oslo og VG i Trondheim, så får ikke du nøyaktig samme avisen. Det er værmelding og en del andre ting som er endret. Jeg tipper de også endrer litt på annonseinnholdet. Men her så kan du lage en Molde-versjon uten problem. Hvorfor kan du få med deg værmeldingen og kinoen i Molde og masse annet i den versjonen? Du kan få alt på et sted. Men du kan jo hende, du kan ha 2-3 freelancer i Molde som lager Molde-stoff til VG. Så vi som da abonnerer på VG i Molde, vi får da VG-Molde-utgave. Så dette kan jo være med på å endre hele strukturen. Det skal dere se det på. Skriv litt om antall sider, 3-5 sider, til fredag. Dere finner en god del ting på nett også. Ja? Finner du den øvingen? Den ligger på nettsiden. Altså på kurssiden. Der som alt annet ligger.
landet opp ut da. Der kom han, ja. Ja. Der ligger han. Men det tar litt... Så da er den på fronten egentlig feil, da? Siden det kommer på den andre siden, da? Ikke bruk fronten, da. Jeg bruker ikke fronten. Nei, men kurset er på fronten, da. Å, ja. Da kommer du inn på en, denne her. Og da står jo øving 1, 2, 3, 4. Ja, men det er mulig at den ikke er oppdatert. Ja, så da går det heller inn på Google og søker. Ja, nettopp. Ja. Eller... Altså på denne IN-kurset, der ligger han, altså jeg var bare litt lat. Jeg søkte heller på Google, så jeg skriver kursinfo i Molde nå, IN-kurs IB110. Ja. Ja. Den blir nok oppdatert etterpå, men den er tregere sikkert den der, for det, ja. Det er et problem med oppdatering. Spørsmål, flere spørsmål? Jeg vil jo forstå helt digitalt blikk, hva som... Det skal vi snakke om. Kommer vi til. Men vi skal fortsette der vi holdt på sist med feil. Vi ser hvor var det vi var her nå. Feil i programmet. Vi holdt på der vi. Skift. Ok, vi må snakke om begrensninger med teknologi. For det er alltid noen begrensninger, men vi skal selvfølgelig ikke si «Oi, her er det vanskelig, vi går hjem». Vi skal forsøke å løse de begrensningene. Et feil vi har med IT, et problem vi har med IT, det er at hvis du gjør en bitteliten feil i et dataprogram, kan det være nok til å knekke hele programmet. Jeg tok sammenligningen med fysiske ting. Hvis snekkeren glemmer å slå inn spiker på huset, så dette er ikke huset ned. Hvis de glemmer at armeringsjern, så dette er ikke huset ned eller broen ned. For det er allerede alt for mye armeringsjern der. Så normalt så godtar vi små feil. Hvis du slinger litt med bilen ut og kjører, så er det sjelden en ulykke. Men digitalt så skjer det alvorlige ting, bare på grunn av små bagatellmessige feil. En bitteliten feil i program, så stopper programmet. Programmet har ikke en sånn overordnet fornuft som sier, hør her, jeg bør overse at det ene navigasjonssystemet opererer med 16-bit og andre med 32-bit. Det er jo et veldig flott datamaskin hvis jeg kunne si det, men det gjør han ikke. Han får feil, og så stopper han, og så eksploderer raketten, eller de må ta liv av raketten. Ofte så hører du et fordel med å bruke dataprogrammet er at den er fleksibel. Det er helt sant. Når jeg lager system på OSA og hvordan man kan nå som helst opp systemet, gjøre en del retninger, trykke save, og så er det en ny versjon. Men det er et lite system, kanskje 100-150 000 kodelinger. Det er begrenset. Vi begynner å snakke om virkelig store system. System for flyovervåkning, svære økonomisystem, trygdesystemer og sånne ting. Har brukt i 40-50 år, så er det ikke så enkelt å endre. Noen har forsøkt å lage nye versjoner, men så oppdager man at det ikke er så enkelt for, jo da, man hadde spesifikasjonen fra 1972, som fortalte hva dette trygdesystemet skulle inneholde, men så har det vært masse revisjoner senere, og noen av de er beskrevet i notatsform, men andre er kanskje bare gjort rett i programmene. Og jeg ser, jeg har litt av det problemet, jeg fikser ting hos OSØ og de andre jeg har laget program for, og så er det ikke nødvendig at de gidder å oppdatere bruksanvisningen. Den blir liggende litt etter. Så det er ikke helt overensstemmelse mellom bruksanvisningen til enhver tid og systemet til enhver tid. For ofte er det snakk om at du lager en ny versjon, og så vil du ta den i bruk, og så vil de ha endringer, så du gidder ikke å legge det inn detaljene i bruksanvisningen før det her blir klart, og da kan det hende du glemmer det. Så poenget er, man fant jo ut, for en svær organisasjon er mye lettere å bygge nytt hovedkontor, rive ned denne skyskapen og bygge ny, enn å endre på programmene. Så mange av de programmene som går i dag er laget på 70-tallet, og de går fortsatt for det de virker. Nå har det selvfølgelig et problem at de er bygget for andre maskiner og andre operativsystemer enn det vi har i dag. Hva gjør du da? Jo, du simulerer et gammeldags operativsystem og en gammeldags maskin på en ny maskin. Det går helt fint. Så du tar den nye maskinen, og så legger du inn en simulator som later som det er en vaksmaskin fra 1978,
Og så kjører du VAX-program opp på det igjen. Og så kan du bygge på web-brukergrensesnitt og masse annet. Men koden er der fortsatt. Så man oppdaget det når man fikk dette år 2000-problemet, sant? At vi gikk fra 2 til 4 siffer i årstall. Altså, man hadde spart plass i gamle dager med bare 2 siffer for årstall. Så ble det plutselig nødvendig å operere med 4 siffer, og da måtte man gjøre masse endringer i gamle program. Men det var program som hadde gått og gått, men så var det ingen som kunne programspråket de var skrevet i. Så måtte man hente inn sånne pensjonister for å fikse opp systemene. Så det er ikke så lett. Det er ikke alltid like fleksibelt som vi tror. Men det er veldig lett når du gjør en endring. Når jeg bygger et program, så setter du det ned her, og så tenker du, hva skal dette programmet her? Så du får en overordnet idé. Og så bygger du programmet. Og hele tiden så har du denne overordnet ideen. Men så går det 3-4 år, og så skal du inn, og så skal du vedlikeholde en liten bit her. Da har du ingen overordnet idé lenger. Du ser bare på den lille biten, og så gjør du endringer der. Og da kan det hende at du glemmer ting som du må huske på lenger ute i systemet. For du får ikke perspektivet som du hadde en gang du bygde programmet. Så det er veldig lett at når du gjør endringer, at du også gjør feil. Et problem med teknologi er at vi bruker både mennesker og teknologi, blant annet i sikkerhetssystemer. Det går an å kjøre fly automatisk, men likevel har vi 2 piloter der. Det går an å kjøre sånne tog automatisk, som T-banetog, men likevel har vi en fører. Hvorfor har vi føreren? Jo, føreren skal reagere om datasystemet ikke virker. Men så er problemet at når datasystemet ikke, altså fordi at datasystemet stort sett gjør det det skal, så får du en sløv fører. Det er ikke sikkert han leser avisen, men han følger ikke nøyaktig med. Dette er et eksempel fra Washington D.C. Det sto et tog på stasjonen, men det her var om høsten. Og i USA så er det store eiketrær, og når eiketrær mister bladene sine, så får du store blader som dekker jorden med centimeters lag med blader. De bladene lå på skinnene, så det datasystemet som skulle observere at det store tog der, de fikk ikke kobling, sant? For de sjekker bare om det er elektrisk forbindelse fra de ene skinn til andre skinn, via hjulakslingen og hjulet. Men siden toget sto på sånne eikeløv, så fikk de ikke den kontakten. Så tog nummer 2 skulle da åpenbart ikke kjøre inn på stasjonen. Men siden datastemmen ikke virket, så var det opp til føreren. Og føreren på tog nummer 2 var ikke våken nok til å stoppe. Så det her er en sånn feil som kan skje. Det samme skjer i fly. Flyet flyr automatisk, og så plutselig skjer det noe. Da skal piloten ta over. Men piloten lå halvsov på grunn av flyet kjørte automatisk, så de klarer ikke å ta over fort nok. Så vi har et problem. Kanskje skal man gå til full automatisering. Kanskje det er tryggere enn å ha nesten full automatisering, men med menneske inn i loopet. Litt av det samme problemet kan vi få hvis vi får, si vi har ikke førerløse biler, men vi har biler som hjelper føreren. Ok, du i dag har cruisekontroll som kan holde avstand til bilen foran. La oss si at du også får en sånn cruisekontroll som kan styre bilen på veien etter bilen foran. Da kan det bli fristen å ta seg en blund eller ta opp avisen. Men poenget var at du skulle være der og følge med i tilfelle noe skjedde. Og det er ikke sikkert du gjør. Ferger har en lei tendens til å kjøre inn i fergeleiet med full fart. Det var 5 sånne hendelser bare i Møre og Romsdal i 2010. Årsaken noen ganger så er det fordi de ikke får satt motoren i revers eller vridd propellblad. Det er altså en teknisk feil. Det er klart, fergene kjører frem og tilbake, og de, i motsetning til de fleste andre båter, så er det veldig mange en sånne start og stopp i løpet av dagen. Så det kan hende skipperen setter motoren i revers, og ingenting skjer. Men de fleste ulykkene var fordi at skipperen snakket i mobil, eller var uoppmerksom, og så bare glemte at han nå kom til andre siden. Så årsaken kan være av og til teknisk,
men ofte de fleste ulykkene var manglet oppmerksomhet fra skipperens side. Hvordan kan vi unngå det her? Vel, jeg jobber sammen med et firma i Kristiansund, Oddstøl Elektro, og de har laget et sånt advarselsystem. Så når du er et antall meter fra fergeleiet, så skal du ha senket farten. Og har ikke du senket farten, så kommer det en stemme som sier at nå må du senke farten, du er bare 150 meter fra fergeleiet. Og jo nærmere du kommer med, og jo høyere fart, du har jo mer med panisk i den stemmen. Og det viser vært rimelig bra da. Så hvis du snakker i mobiltelefonen eller annet, så får du en slags vekkeklokkealarm på at nå begynner vi å nærme oss fergeleiet. Og det er veldig enkelt å bygge sånne system, for vi vet jo GPS-posisjonen til fergeleiet, vi vet GPS-posisjonen til fergen, og så bare regner vi ut avstand. Og så henter vi farten fra en fartslogg, og hvis alt går i orden, og de slakker ned, så hører de ingenting, men hvis de har for høy fart i forhold til det de skal ha, så kommer hun av kvinnemennesket og maser. Det er forresten samme kvinnemenneske som sier velkommen og bor i fjord 1, når fergen har forlatt fergeleiet på vei ut, så kommer det en sånn melding om litt om sikkerhet og sånne ting. Det er også en automatisk integrert melding ut fra at avstand til fergeleiet er blitt såpass stor at de forstår at fergen er på vei ut. De venter litt sånn, så det blir et rolig ombord, og så kommer den der meldingen. Så det er samme damer som passer på at ikke de kjører på fergeleiet på andre siden. Det er selvfølgelig en annen måte å gjøre det på, så jeg mener kunne vært interessant, og det er hvorfor ikke automatisk styre innlegging til fergeleiet på andre siden. For når fergen går over fjorden her, så kjører de på automatiske kurser. Det er ferdig lagt program, så fergen følger automatikken rundt. Og selvfølgelig må de være der på broen, for kommer det en cruisebåt, så må de svinge rundt, og er det en seilregatta, så må de også passe på at de ikke pløyer ned noen seilbåter. Men selve kursen, hvis alt går normalt, så styres fergen automatisk. Så spørsmålet er, kan du lande fergen automatisk? Og egentlig så burde det ikke være noe problem i dag. Kan du ikke parkere en bil automatisk, så må du kunne parkere en ferge automatisk. Så, men jeg tror fjorden synes det var litt for radikalt, og det er jo også litt at de som bor må ha nok å gjøre også. Det er opp til problemet. Hvis du tar all jobben fra dem, så blir de enda sløvere. Og da er det ikke sikkert at de er oppmerksom på den cruisebåten heller. Så de ønsker at de skal aktiveres litt. Men hvis alarmen går og du kommer til panikk, ja. Er det noe system som bremser fergen? Nei, de gjør ikke det, fordi at de tør ikke ta over styringen da. Så det er bare et alarmsystem. Det er klart at det å begynne å ta over styringen, det er litt mer alvorlig. Det kan være en grunn til at fergen kjører på full fart mot land. Sånn. Han kan være lekk. Og så tenker kaptein, nå det er bedre at vi kjører på land og parkerer der, fremfor at vi synker ut på fjorden. Så det er et skritt til å ta. Jeg vet at på sånne japanske hurtigtog, det skjer jo alt automatisk, men de tvinger lokomotivføreren til å gjøre en del beregninger, for eksempel hvor mange minutter det tar å komme til neste by, sånne meldinger han skal gi, for å holde han våken. Nettopp for å hindre sånn sløvhet. Nå er det selvfølgelig fordelen med å lande fergen automatisk at du nok kan kjøre med større fart. Du ser, de bruker ofte noen minutter på det, spesielt disse store, breie fergene hvis de vinner, så kan de helle på å fikle i 3-4 minutter. Det er litt avhengig av hvem som er på jobb. I ferietiden når de vikarer og sånne ting, så går det enda et par minutter ekstra for å få fergen på plass. Mens de som er veldig øvd klarer det hver gang da, ganske fort. Men du tar litt av gleden ved å være fergekaptein vekk fra jobben, hvis de ikke får lov å vise, for nå er det noen som er bedre enn andre, sant? Men hvis du har et automatisk system, så vil alle være like gode. Men det er klart, det skal være fullt mulig, for det du kan sette hva du vil, er sensorer på land. Så du kan jo regne avstanden ned til den minste millimeter fra fergen, sant? Du har sender sånne laserpeker som treffer speil på land, så du får beregnet nøyaktig hvor fergen er. Og så i tillegg kan du ha strømmåler og vindmåler. Om ikke det er nok, så har du data fra forrige fergeanløp. Så han sier en ferge var inne der for 15 minutter siden. De dataene kan du bruke nå. I stedet måtte gi litt ekstra babotrøster på veien inn, så kan du gi litt ekstra babotrøster litt tidlig, slik at du kompenserer for det. Så jeg tror med automatikk så kunne du kjøre fergen nesten med full fart rett inn, og så stoppe. Pong.
Da er du på fergelei. Nye elektriske ferger i Sogn og Fjordane bruker sånn her sugekopp-effekt når de legger til. Åja. Så de klistrer seg inntil, ja. Ja, det er jo en sånn teknikk for å hjelpe den manuellen. Men det er en gang i tiden så kan man tenke seg at du har automatiske ferger. Og du har da en med mange striper her, og han skal bare berolige din passasjeren, at du føler at det er noen som styrer båten. Det blir akkurat som med fly. Og da kan det hende at du får større grad av sikkerhet. Det er heller ikke noe problem med å styre under cruiseskip og sånne ting. Det kan du legge inn på radaren. Så automatisk får du sånn unnvikelses. Manøver. Altså, kunne automatisere ferger på Hareid etter den ulykken hadde kjørt på Molo. Ja. Men fordi at jeg sa at hvis det hadde hatt automatisk korrigering, så hadde ikke det skjedd. Nei, nettopp. Da var det tegnet seg ut av stand til å styre. Ja. Neida, altså, det er klart at det tar en del år før du får all automatikken til å fungere. Men jeg er litt skeptisk til førerløse biler. For jeg ser alle disse skjønnsmessige vurderingene du må ta som bilist, så er det mye enklere å ha førerløse ferger. Men som sagt, de har valgt den mellomløsningen, og det som er mellomløsningen nå er den advarsel. Og de har stort sett sluttet å kjøre på land nå, på det de sløver. Nå kjører de bare på land fordi det er tekniske feil. Så det har virket det systemet som Ålstø laget. For det er klart, hvis du er opp, du er jo på broen, men du kan være opptatt med noe annet, sant? Du har jo mistet mobilen på gulvet, og så bør du ned for å se at den, så blir du, glemmer du hva du holder på med. Da kommer den advarselen. Så i alle de situasjonene så er advarselen bare god nok. Her et annet eksempel. Air France 447 falt ned ved Atlanterhavet for noen år siden. Jeg har jo nettopp klart å få opp alle rakkestene fra 4000 meters dyp, til og med begge disse her buksene med data. Så de klarte å finne ut hva som skjedde. Og det som skjedde var flyet kjørte på automatikk. Annen piloten førte flyet, eller satt i pilotsetet. Første piloten var på do eller et eller annet. Og så fikk de problemet med at disse fartsmålerne iset. Det var egentlig et kjent problem med disse airbussene. Og når flyet ikke lenger visste hvor fort det gikk, så faller automatikken ut. Der får du sånn problem. Hadde flyet vært fornuftig, så hadde det styrt videre med de siste dataene de hadde, men de fikk altså feile data fra fartsmålet. Og skal du styre et fly, så er fart et viktig parameter. Så de ba da piloten ta over, men piloten klarte ikke ta over, altså han var ikke inne i situasjonen. Som er da som er akkurat samme problem med hun togføren i Washington. Hun var ikke inne i situasjonen, var ikke aktiv, var passiv, og de gjorde masse feil. Blant annet så trodde de at flyet kjørte fortere enn det de egentlig gjorde, og flyet gikk inn i en stål, og alarmen, da var det sånn alarm som sa stål, stål, og det du skal gjøre når du står, det er at flyet begynner å gå sånn, før det da dette baklengs ned sånn. Men når det er en stål, så skal du gi gass og kjøre flyet fremover. Og det vet alle piloter, men det klarte de ikke å gjøre til tross for at de hadde en advarsel. Så det var sikkert en panikksituasjon. Så de egentlig så styrte de flyet ned i havet, altså, baklengs. Så problemet her, de var helt avhengig av automatikken. Automatikken sluttet å fungere, og så klarte ikke de å ta over. Men det blir trygge av fly. 1,4 ulykker per 1 million avganger til 0,2 ulykker med dødsfall. Så verden går fremover. Her er noen andre data. Her var ulykker uten, altså bare vanlige ulykker, fra 4,1 i 2009 til 2,8 i 2013. Og her ser du en statistikk fra USA og Kanada, var det vel, fra 60-tallet. Det er antall ulykker med dødelig utgang per million avganger. Fra opp i 30, og dette her er hele verden, og dette USA og Kanada, som ligger litt bedre enn resten av verden. Men vi ser at ulykkesstatistikken er ramlet dramatisk nedover, ettersom årene har gått. Og her for de siste årene. Sant?
dødelig utgang, det er et eller annet 0,2 eller et eller annet sånt i snitt. Så kan man få til det her? Jo, man har tatt ulykker alvorlig. De for det første så ser de på flyet og piloten som ett system. Det går ikke an å si at programmet gjorde var rett. Det var pilotene som gjorde feil. Poenget er at de er ute etter at hele systemet skal fungere med piloter og programmer. Det er det vi gjør på fergene, sant? Når den advarselen kommer, men fergene har for stor fart, så er jo ideen at å kommunisere til kapteinen, så kapteinen kan senke farten. Det er også veldig viktig å bruke nesten ulykker til å forhindre ulykker. Og i fly tar de det her veldig alvorlig. Kommer to fly for nær hverandre, så skal begge pilotene rapportere om feilen, også flyovervåkningen. Da får du tre rapporter på samme ulykke, og det er alltid mye verre å ikke rapportere enn å rapportere. Så da tar de opp alle sånne hendelser, og det er det som gjør at de får redusert ulykkene så dramatisk. De har sjekklister. Hva er ideen med sjekklister? Jo, før avgang skal de sjekke at alt er i orden, og da krysser de av. Jeg vet ikke om de bruker papir fortsatt, eller om de bruker padder, men de har i hvert fall en sjekkliste for å krysse av på alle punkter. Det fører til mange færre feil. Så nå har de begynt å innføre sjekklister i sykehus, det vil si det var en del amerikanske leger som begynte med det her, møtte stor motstand. Og der står på sjekklisten, har du husket å ta ut alle sakser og kompresser fra magen til pasienten etter du operert? Og så sier disse gode kirurgene, det er jo bare tull, selvfølgelig vet vi det, men en eller annen gang så gjør du en feil. Derfor er sjekklisten viktig. Så du går gjennom, og så kontrollerer du helst mer enn en person. En person leser opp, og en annen person krysser av. Har vi fylt drivstoff? Det piloter som har glemt det. Det er veldig viktig å ha med seg nok bensin når du er ute og fly. 20% reduksjon av feil har de fått på sykehus bare med å innføre sjekklister. Så enkelt virkemiddel. Dramatisk effekt. Jeg pleier å bruke et eksempel for NSB. NSB har hatt noen stygge ulykker. Og det som åpenbart det skjer, det er at togførerne har kjørt på rødt lys. Og det man har gjort da, hvis togførerne har overlevd, det er å tiltale togføreren. Men jeg ville heller tiltalt NSB, for det er der feil ligger. I gamle dager, når tog kjørte ut fra stasjonen, så var det en togfører, det er egentlig det vi kaller konduktøren. Det er han som tar billetter. Han så at lyset ble grønt, viftet med grønt flagg og blåste i fløyten. Så lokomotivføreren, han så at lyset var grønt, når han hørte den der fløyten, så på lyset og sjekket. Og så stod det en tredje person, stasjonsmesteren, stod på perrongen og passet på at alt gikk bra. Den gangen var det uhyre sjelden at noen kjørte mot rødt lys. Men så har NSB innført ny teknologi som skal varsle hvis toget kjører mot rødt lys. Så de har fjernet han på perrongen. De har ikke noen stasjonsmester lenger. De har fjernet konduktøren. Billettene kontrolleres automatisk. Og så er det én person igjen. Men det er automatikk. Bortsett fra på Rørosbanen var ikke automatikk. Så da var det én lokomotivfører som skulle se på det lyset. Og så er det noen som sier, ja, men du vil jo aldri kjøre mot rødt lys. Og sier, ok, lag et eksperiment i dette klasserommet. Sett opp en lys her borte, som enten lyser rødt eller grønt. Så dere få en knapp hver, og hvis det lyser grønt, skal dere trykke kjør, og hvis det lyser rødt, skal dere trykke stopp-knappen. La oss si vi gjør det 10 ganger. Jeg tror vi skulle alle sammen ha bidd til verdig million på at vi klarer å gjøre det rett 10 ganger. Det skulle i hvert fall jeg. Men si du skulle gjøre det 1 000 000 ganger. Hvor mye vil du vedde på at du klarte det rett 1 000 000 ganger? Jeg tror ikke vi vil vedde en krone engang. Jeg er helt sikker på at en eller annen gang så er det sånn, opps, å pokker ta. Sånn, du sløver litt, og du ser feil, og du ser et lys lenger bort, eller et eller annet. Alle som har kjørt bil en stund har kjørt på et rødt lys. Uforvarende. Så problemet er
Hvis du skal ha et sikkerhetssystem, så må du ha noen kontrollmekanismer. Så i gamle dager hadde de 3 personer for å sjekke det her. I dag har de 1, og de har ikke innført den teknologien overalt. Nå begynner de å få det inn. Så poenget er, over tid, hvis du har et usikkert system, så skjer det ulykker. Sjekkliste er en god idé. Flere personer er en god idé, men det er kostbart. Men hvis du ikke har flere personer, så må du ha teknologi. Og det å hindre tog å kjøre forbi rødt lys, det burde være ganske enkelt. På Liantrikken i Trondheim, den var dobbeltsporet, men så på et område så var den enkeltsporet oppe i bymarka der. Ideen var å kun ha en trikk på den skinen til hver tid. Så det vi hadde her, når toget kom hit, så måtte han konduktøren ta en pinne som lå på et bord mellom togene her, åpne vinduet, ta den pinnen, og det var stafettpinnen som gjorde at han hadde lov å kjøre her. Hvis det kom et tog til, så fikk ikke det lov å kjøre inn, før, det var vel ikke, det var til og med sånn det var, så de kjørte tilbake på det samme sporet. Så det var veldig uheldig hvis det var 2 tog. Men altså, de hadde et bord her, tok den pinnen, og så tror jeg måtte sette inn pinnen i et eller annet på toget for at toget skulle få lov å kjøre forbi det punktet. Så kommer jeg tilbake og gir han fra seg stafettpinnen igjen. Så lenge du følger den rutinen, helst burde det vært sånn at det rent teknisk ikke var mulig å kjøre videre uten å ha den bryteren eller hva det måtte være med toget ditt. Men det var i hvert fall en god sikkerhetsordning på at ikke 2 tog kom inn på det samme området samtidig du møttes hverandre borti her. Så det er ikke alltid at det er komplisert å innføre sånne sikkerhetsregler, men poenget er, det er viktig å ha det. For de aller beste feiler av og til. Selv den erfarne kirurgen en annen gang glemmer han et eller annet. Sjekklisten skal hindre det. Et problem vi har i dag, det er at altså, lastebilsjåførene hadde uten lastebil stoppet Norge som sånn klisterlapp bak på bilene sine. I dag kan vi ha sagt det samme. Vi er helt avhengig av IT-systemet fungerer. 100%. Det er ikke IT-systemet, kan vi ikke betale, vi har ikke strøm, vi kan ikke ringe. Hvis IT stopper, så stopper Norge. Men vi har masse feil i disse systemene. Spørsmålet er, kan vi akseptere det her? Jeg tok noen overskrifter her. Telenor, ut av drift lenge, slått ut av smarttelefoner. Ny Telenor-kollaps kan komme når som helst, sier fagfolk. Varsle strømbrud, sier lederen i Aftenposten. Hvor mange strømbrud tåler vi, sier leder for energiselskap. Omfattende datafeil. Nettbanken er full av feil, nede i 2 døgn. Problemer for nettbankkunder. Ahus kunne ikke ta imot nye pasienter på grunn av IT-feil. SAS var nede noen flere dager i forrige uke. Problem i kommunene, mest på sykehus. Politiet har problem. Problemet er at vi har ikke helt tatt sikkerheten alvorlig. Myndighetene bør sette sikkerhetskrav. For eksempel så bør ikke nettbanker få lov å gå ned. Det bør være kraftige bøter for hvert sekund de er nede. Hvordan kan du unngå det? Jo, du har doblet anlegg. Eller tredoblet. Det er det de har i fly. Det er ikke slik at hvis datamaskinen ombord i en Airbus stopper opp, så faller flyet ned. Det finnes en maskin til. Og det kan du gjøre med nettbanken også. Forlanger duplisering av utstyr. Alt samfunnskritisk utstyr, elektrisitetsforsyningen og så videre, må være doblet opp. Elektrisitetsforsyning er selvfølgelig ikke bare å doble datamaskinen, de bør doble ledninger. Utsatt kabelstrekk på fjellet bør kanskje legges i grøft i stedet for i spenn og så videre. Men du må ha alternativer. Litt alternativ, vi har jo et dyrt gasskraftverk ute på Aukra som aldri har vært brukt til mange millioner.
det er det i reserve tilfelle strømnettet til Møre og Romsdal skal ramle ned. Bergen er veldig utsatt på grunn av de protestene mot de nye ledninger, så har Bergen bare en sentral kabelstrekk inn til byen. Så ramler det ut, så kan byen bytte strøm, kanskje i ukesvis hvis det er alvorlig hendelse. Så feil er en begrensning, men feil kan motvirkes, men da må vi tenke på det før feilet skjer. Men så løsningen er som helst å ikke unngå å bruke teknologi, men å lage sikre systemer. Testing er viktig. Moderne biler er mye tryggere enn de var før. Det vil si forutsatt at du bruker sikkerhetsbelte. Hvis du ikke bruker sikkerhetsbelte, så er du satt tilbake til en gang på 60-tallet. Da er det like farlig å kjøre bil i dag uten sikkerhetsbelte som det var å kjøre bil med sikkerhetsbelte på 60- og 70-tallet. Men det de gjør, er at de lager sikre biler, og så krasjer de for å se om er de så sikre som vi trodde. Og så ut fra det får de data som gjør de kan endre. Så testing er viktig, og som vi så i IB151 før i dag, det er ikke nok å teste på realistiske data. Der tester vi for fotballkamper, og i den første versjonen vår så var det slik at hvis bortelaget fikk mest mål, så ville ikke de bli registrert. Det er veldig sjelden at bortelaget får mest mål. Det har ikke skjedd i noen av de kampene, altså i hvert fall der det var rekordmange mål, som vi har sett på hittil. Men derfor er det veldig viktig at du tester alle mulige varianter av data i ditt program. Også de usannsynlige tingene. For ellers risikerer du programmet virker utmerket i 5 år, i 10 år, i 15 år, men så plutselig feiler det, for da kommer en hendelse ikke du hadde tenkt på. Duplisering av utstyr er en veldig sikker måte å gjøre det på. Jeg har en disk som er speilet. Så i tillegg til backup, så har jeg en speilet disk, som betyr at hvis den ene ryker, så er den andre tilgjengelig med en gang. Jeg slipper å laste inn backupen. Og den blir helt oppdatert til enhver tid. Så to disker som er helt identiske, beskrives på hver gang. Koster ikke mye i dag, stor grad av sikkerhet. Jeg har begynt med PC-er i 75. Jeg har aldri mistet noe vesentlig. Jeg har mistet det siste jeg holdt på med, men jeg har aldri mistet noe vesentlig. Men jeg er pessimist. I tillegg til at jeg har to disker som er speilet, så tar jeg backup hver natt, hver uke, og en gang i måneden så tar jeg med hjem en kopi jeg alltid har. Så hvis høyskolen skulle brenne, da vil noen miste alt. Og backup på høyskolen er stort sett på høyskolen, så vidt jeg vet. På OSE gjør vi det sånn at de har to avdelinger, så vi tar backup fra den ene avdelingen til den andre. Så brenner de i Ganfjæra, så har de backup oppe i Årdal. Vi er ikke helt sikre på om høyskolen har ekstern cloud backup. Hvis ikke, så er vi avhengig av at de brandskapene, det vi har her, fungerer. Men jeg har tatt med backup hjemme da, for sikkerhets skyld. En annen gang så vil utstyret slutte å fungere. Husk på det! Du kan ikke si... Du kan si at jeg var uheldig, laptopen min sluttet å fungere rett før jeg skulle levere hovedoppgaven min, eller doktoravhandlingen. Men du må jo forvente det. For før eller siden stopper alt utstyr å virke. Det er bare snakk om nå, ikke snakk om. Hva gjør vi da? Det er brann, flom, tyveri. Tyveri er begge ofte, for da blir det stjålet med data. Ikke bare mister du data, men andre kan få tilgang til data. Hvordan skal vi tilpasse programvaren til bedriften til hver tid? Hva om gamle data ikke kan brukes av det nye? Kan vi lese data på utgåtte formater? Bilder for eksempel. Vi lager jo masse bilder på disk, på nett. Og stort sett så har vi et JPG-format som har vært brukt lenge. Men nå skifter etter hvert formaten etter mer høyoppløselig format. Og da må du passe på å dra med deg de bildene dine. Hvis jeg ikke hadde gjort noe med bildene som jeg tok digitalt tidlig på 90-tallet, så ville de vært uleselige i dag. Jeg ville ikke kunne lest
inn operativsystem på maskinen. Det er ikke et baklengs kompatibelt. Jeg kunne sikkert betalt noen for å lage en jobb, men det ville kostet veldig mye. Så før tiden når du trykte bildene på papir, så eksisterte de på papir inn i evigheten. Men nå, når du har det i et dataformat, så er problemet at hvordan skal du få tak i de dataene? Så hvis du hele tiden ajourfører og oppdaterer, da er det greit. Men hvis du ikke gjør det, så kan du plutselig i dag oppdage at oi, den gamle laptopen kan ikke lenger kjøres. Vedlikehold, alt utstyr må vedlikeholdes. Vi regnet ut her på høyskolen for en 10 år siden at det koster ca. 50 000 i året å vedlikeholde en PC. Installere en ny programvare, skifte ut disker, reparere osv. Det er blitt dramatisk mye lavere i dag. Plug and play var kritisert når det kom, men har virket. Mye lettere å sette opp en ny maskin og kopiere fra en maskin til en annen maskin. Det samme med mobiltelefon. Før var det plunder for en ny mobiltelefon. Du måtte liksom laste over filer med kontakter og sms'er og sånne ting. Nå har du så laget alt i skyen, så kan du få det ned på din nye telefon automatisk. Ikke alltid det virker 100%, men stort sett er det greit å skifte fra en enhet til en annen. Og så har vi fått gjennomslag for en del standarder, offisielle standarder, som JPG, HTML, dock en uoffisiell standard, men en viss standard, PDF og så videre. Slik at, og det som er tryggheten er, at disse her formatene er så mye brukt, at det vil ikke være lett å endre på dem. Så sannsynligvis vil vi kunne lese JPG-bilder om 10 år også. For vi har apps som egentlig ikke er så veldig god idé, for de krever enormt med vedlikehold, derfor du hele tiden må laste ned nye versjoner av appen dine. Og et problem er at du må lage apper for hver enkelt type enhet som er ute der. Du må lage en app for iPhone og en ny app for Android. Apper er kostbar måte å utvikle på, for det som vi liker å holde intensiv. Ja, det kan vi ta kvart over. Snakk litt om skalering.